Hei! Ja, loven om tiltrekning og tankekraften, det jo et helt spesielt spennende emne, synes jeg da, i alle fall. Og, hvertfall sånn som jeg opplever det, så det jo sånn at det flere som begynner å få fokus på det her med tankekraften og det at de kan tiltrekke seg tingen, det flere blir faktisk opptatt av det. Så, jeg opplever faktisk nå i disse dager at det mange som kommer innom her, og legger merke til at de har blitt litt negativ i tankene sine. At de har mistet håpet sitt litt og lurer på når skal liksom tingen bli vanlig igjen. Når skal vi liksom komme på plass igjen? Når skal jeg begynne å få oppleve hyggelig tingen? Ikke sant? Jeg synes bare tingen liksom litt sånn lav energi rundt meg nå om dagen. Ja? Men da spør jeg dem da. Hvordan det du tenker også? Hvordan det du tenker nå? Tenker du at tingen tungt? Tenker du at ikke du har noe håp akkurat nå? Syns du på en måte at det mye negativt? Følger du mye med i aviser og på nyheter, ikke sant? Så det jo mye negativ fokus i dag. Bare se deg litt rundt. Og legg merke til hvordan vi mennesker den siste tiden snakker til hverandre. Hvordan vi nedlatende mot hverandre. Hvordan liksom det omgjør å ta hverandre litt i stedet for å bygge hverandre opp. Husk på det. Den energifrekvensen du har i kroppen din, det den energifrekvensen som tankene dine nærer seg på. Så hvis det viser seg det at du litt lav i energien din og synes tingene litt tungt for tiden, så det mye enklere også å tenke de negative tankene. Og så vet vi det at 80.000 av de tankene som du har i hodet ditt hver dag, 95% av de samme tankene tenker du også i morgen. Så husk på det her, positive tanker, det vil gjøre hverdagen din mye enklere. Nå har jeg hatt flere eksempler på det her nå, at de som har vært innom meg nå har endret tankesettet sitt liv, og bare etter noen få dager, så opplever de faktisk det, at de tiltrekker seg mer positive tingen, de legger mer merke til positive tingen rundt seg, og leter faktisk også mer etter det, og blir ikke like tatt av alt det liksom lav energi og negative som vi har på en måte litt rundt oss i hverdagen da. Så husk på det. Stå på morgenen, begynn å smile til deg selv litt i speilet. Let litt etter hva som positivt. Vær takknemlig for de tingene som å være takknemlig for. Belønn deg selv litt grann når du føler at du gjør det bra. Se deg rundt, se på hva du har. Tenk om det noe du har å glede deg til. Vær takknemlig for at du får stått opp den dagen her. Og legg kanskje noen gode planer da, som liker du å lese en bok, ja, men sett av tid til å lese en bok da. Liker du å gå tur i skaven, ja, men sett av tid til å gå en tur i skaven da. Fyll dagene dine med de tingene som du vet bra for deg. For gjør du de tingene som bra for deg, så sender kroppen en følelse av takknemlighetsfølelse tilbake til deg, fordi at du velger og gjøre de tingene for deg som positive. Så husk på det. Positiv energi som du sender ut, det som en bumerang. En positiv energi, og det positive kommer faktisk tilbake. Litt lav energi, litt negative tanker, litt negativ energi som du sender ut, da kommer på en måte litt de her negative energiene, og negative tankene, og negative opplevelsene tilbake til deg. Så, gjør et lite forsøk denne uka her, da. Bare prøv deg på det. Hva annerledes om en ukes tid? Om du hver dag velger helt bevisst å være takknemlig, smil litt til deg selv i speilet, prøv å tenke og se den positive hensikten i tingen, legge merke til hva som fungerer og hva som ikke fungerer. Ikke sant? Se hva du tiltrekker deg. Jeg skal love deg, etter en ukes tid, så vil du merke en stor forskjell, men det handler litt da om å bestemme seg for deg selv, og bare være klar over det, og vite det, at du kan endre din hverdag. Det du som bestemmer egentlig litt hvordan tankene dine skal være, ved at du helt har noen bevisste valg, og har fokus på positive tingene. Les noen positive sitater, se noen positive program på TV-en, vær nysgjerrig, vær glad, ta kontakt med venner som du vet på en måte i utgangspunktet sender litt positivitet tilbake til deg. Og kan du ikke møte dem akkurat nå, da tar du en liten telefonsamtale. Og når du legger deg,
hver eneste kveld, så tar du en liten oppsummering på hva var det av det positive som jeg egentlig tiltrakk meg da? Var det kanskje noen som smilte til meg? Fikk jeg til noen oppgaver på jobben? Tenkte jeg noen nye tanker? Husker jeg på å klappe meg selv på skuldra? Valgte jeg å skape meg min egen gode dag? Ja, prøv det da. Så skal jeg love deg det, at tingen endrer seg fort. Ja, lykke til da!